Nei, det altså, det helt sykt, fordi det har jo vært, det her har jo vært drømmen siden jeg var 12 år. Og startet å låne kamera til faren min, og ble interessert i filming. Og drømmen har jo alltid vært å lage en spillfilm for kino, og i dag skjer faktisk det. Det skal vises, det nesten ikke så jeg tror det engang. Så det kommer til å bli, jeg tror det kommer til å bli drørende faktisk. Og liksom da også ha samlet venner og familie og på Colosseum til å være med og se på filmen. Det, ja, det blir helt utrolig stort. Anne Sjøvergård trolig Norges yngste spillefilmdebutant på 23 år. I dag skal hans første film, Til siste hinder, ha premiere på kino. Vi hjemme hos Anders i Ås, hvor han bor sammen med kjæresten sin. Anders vokste opp i Asker og fikk allerede i tidlig alder interessen for film. Altså, jeg mener å huske at jeg var omtrent 12 år. Da bare spurte jeg faren min om jeg kunne låne kameraet hans, fordi jeg filmet litt på sånn ferieturer og sånt. Jeg synes det var veldig morsomt da, å kunne gjøre mye rart med kamera. Så fikk jeg låne kameraet hans, og så prøvde jeg meg litt ut med effekter, blant annet. Og det er det morsomt å kunne lage den egen verden da, på film. På ungdomsskolen lagde Anders sin første ordentlige film. Ja, DVD-en her, så jeg kan putte den i Mac-en. Ja. Altså, det var et av de prosjektene hvor jeg virkelig hadde lyst til å lage noe stort. Sånn, jeg hadde lagd mye, ja, ganske mye små filmer før den her, men på ungdomsskolen så hadde vi et prosjekt hvor vi skulle lage et eller annet in media. Da. Så vi brukte vel noen måneder, tror jeg, på den her. Og viste den da på skolen, det var en sånn avslutning, så kom mange og så på. Og det var veldig stas, det var egentlig det første gangen kanskje hvor jeg viste den til flere mennesker da, og fått tilbakemeldinger på ungdomsskolen. Så den ble kallende To gale søker dvergblomster, blir det kallet. Litt spesielle titler. Jeg har ofte blitt faren min til å være med og finne på titler. Han kommer alltid med sånne crazy titler. Men ofte funker det veldig bra da. Folk husker det veldig godt hvis det litt spesielle titler. Jeg skal putte den i. Det er ikke så skummelt. Det er ikke noe... Ja. Nei, altså jeg tror noe av det som har motivert meg veldig til å fortsette å lage film er at det er liksom ikke bare det å lage film og se på det etterpå, og det er morsomt å se på. Men det å liksom være sammen, da, som en, altså, å jobbe sammen med folk, og være sammen om å lage noe som, som andre også kan ha glede av, da. Det er, synes jeg er utrolig, ja, utrolig morsomt. Og det har egentlig vært sånn hele tiden, å være med sammen med venner og ha det gøy sammen på settet. Og, ja. Og etterpå kunne se på det sammen og le, og liksom ha den filmen da, til senere også. Jeg synes jeg, ja, det er noe av det som har motivert meg veldig til å fortsette å lage film, da, for det er så hyggelig og bare positivt. Anders vurderte derfor å studere film videre. Men det var faren litt skeptisk til. Ja, men det var litt, det er morsomt for faren min. Han er litt sånn, den som, litt sånn sikker, da, som er veldig ønsker at jeg skal ha en riktig utdanning, så det er lettere å få jobb, da. Altså, han vil at jeg skal gå mer sånn, ja, litt mer sikrere veien da, på almen og så videre. Mens moren min mer den litt kunstneriske kanskje, som ønsker at jeg skal gjøre det jeg vil og må bare gå for det jeg virkelig brenner for da. Men jeg tror kanskje pappa innså etter hvert når jeg begynte å lage og fikk lov til å vise opp i Asker denne serien, og det var bra respons, og han skjønte at på en måte det her var virkelig noe jeg brant for da, og at etter jeg kom inn på media og så videre, at ting gikk veldig greit da. Og det ble filmskole på Anders. I 2008 startet han på Nordland kunst- og filmskole i Lofoten. Her gjorde han seg bemerket med en kortfilm. Jeg lagde en science fiction da, som ble faktisk vist i USA på The International Horror and Sci-Fi Festival i Phoenix. Som vant en pris for beste student science fiction film da, der borte faktisk. Så da fikk jeg den her, i posten. ja, der står det gravert inn da. Så det var... Det er den første prisen jeg egentlig har vunnet. Så det var utrolig... Det er så deilig å vite at, at folk ser filmen og at de liker den. Jo, og så er det sånn... Ja, som jeg nevnte, du har ikke så mye budsjett når du går på filmskolen. Så det er... Her skulle det være et romvesen... Nei, en UFO som skulle komme. Det hadde jeg lyst til da. Og jeg ville ha et romvesen.
Og ja, men jeg har lagt merke til at jo mer, faktisk, jo mer du viser av disse tingene, jo mindre skummel blir det. For jeg har sett en film som heter Signs, og den er veldig skummel når du ser romvesene i silhuetter og sånne ting. Helt til du ser romvesene i sånn 3D-figur, da blir det ikke skummel lenger. Så tenkte jeg, ok, så la oss prøve uten til det. Da, altså, du kan, trenger ikke alt sånn masse make-up, du trenger ikke en UFO i 3D som kommer. Så bare prøve å gjøre det så enkelt som mulig, og kanskje det enkle ofte er det beste da. Så, blant annet da, jeg skal ha en UFO som kommer, og dette er veldig enkelt. Dette er hovedkarakteren som sitter i skogen og venter på at det kommer en UFO. Og det eneste jeg har gjort er å ha et lys som bare farer over himmelen. Ja, som han hovedpersonen ser da. På filmskolen traff Anders produsenten Katrine Haugen. Hun ble imponert over arbeidet hans og tilbød ham derfor å regissere en spillefilm. Ja, jeg fikk vel mailen rett etter jeg var ferdig omtrent av Katrine om at jeg kunne, eller om jeg ville regissere. Og da var det sånn at jeg trodde ikke først på det. Jeg måtte ringe henne og spørre, og hun sa ja, faktisk, det er sant. Så da, ja, da var alt helt supert, helt sykt. Ja. Sånn billettene. Det var utrolig stas å få de. Og sånn se at her er det til siste inner, kommer faktisk på kino, på Colosseum. Nei, familien kommer i kveld, og de har ikke sett noen ting. Eller de har sett traileren og noen små klipp. Og det er lenge, ofte hatt lyst til å vise den filmen da. Fordi jeg ganske fornøyd og har lyst til å høre hva de syns. Men så tenker jeg at det er kanskje best å spare til premieren, sånn at de også er helt... Jeg tror dette er... Det går greit. Ja, det er vanskelig å vite hva man skal ha på premierefest, altså det er liksom... Eller premieren da. Jeg har ikke hatt noe så store greier før. Så det var det sånn der... Først vurderte jeg at jeg skal gå med dress. Jeg føler det er sånn konfirmasjonsaktig. Men... det var kamerater av meg som sa, jo, du må gå med dress. Det er den store dagen. Altså dette er jo nesten... Samme som Oscar-utdeling, eller ikke akkurat samme som det, men altså, det er jo så innmari stort. Ferdigknyttet slips, det er fordi jeg er ikke så veldig flink på å knytte selv. Så det er greit å bare ha den i skapet sånn her. Vi får se da, hvordan, hvis den blir veldig rar, så får jeg tak i den ordentlig. Det er veldig greit når du skal på en fest eller noe, bare slenge den på. Det tar litt dårlig tid. Det er sånn, jeg tror ikke alle regissører som må kjøpe billett og ta tog til premieren. Jeg måtte jo ikke da, men jeg valgte å gjøre det. Får håpe, det skjer hvis toget er litt forsinket, eller nå har vi god tid da. Men hvis toget bruker sånn kjempelang tid, så... Ja, Ingrid, hvor er det best å stoppe egentlig? Nationaltheatret? Er det ikke det? Jo, for der er T-banen og sånt. Her er det spennende. Vi har fått noen anmeldelser nå. Veldig variert. Filmen har fått alt fra terningkast 2 til 4. Dette gjør Anders spesielt nervøs. Ja, men så kommer særlig nærmere premieren nå. Det var litt bedre tidligere i dag. Men jeg merker jo nærmere kommer tidspunktet hvis vi går bort, så kommer det nærmere. Altså, det var verst i Haugesund, for da var det første gang vi skal vise filmen. Så da var jeg veldig nervøs. Det var vanskelig å spise og ha liten matlyst. Sov litt dårlig. Ja, ta den. Den er fullt opp. Den har du ikke lyst til igjen. Jeg tror sånn det. Du har fire. Nei, du... Du har fire. Nei, helt sykt. Jeg er helt... midt her i Oslo, på Colosseum, plakaten, fy søren. Det var så svært. Nei, det er sykt. Ja, kanskje den største dagen i mitt liv, hittil. Ja, det er helt sykt. Kan ikke fatte det engang. her borte. Hei! Hei, hei! Ja. Gratulerer, ja. Velkommen, takk. Hei, hei, hei. Hyggelig du kan komme. Hei, hei. Gratulerer. Nå klemmer hun far. Hei. Og mamma, hei. Bra. Å, Vilde. Hei. Ja, takk. Kjempe. Tusen takk. Å, tusen takk. Det er lærerne mine fra videregående. De som hjalp meg med... Hvorfor Anne var veldig hjalp meg med den der serien jeg lagde. Som jeg fortalte om i sted. Så... Måtte invitere henne selvfølgelig. Riktig da. Det er mange her, fysøren. Jeg blir... Så gøy da. Kjenner jo alle fjesene her. Ja, så gøy.
Kommer fra Fjern og nær. Ja. Men du politigjestene med I filmen? Nei. Nei. Det var jo stilig at du fikk dem. Ja, vi hadde jo... Skikkelig bra PR. Nå må du holde seg der borte I sofaen. Det to plasser, Katrine Odd, som holder seg. Hallo alle sammen! Hjertelig velkommen til Colosseum Kino og til festpremieren på Til siste hinder. Det Anders Øvergaard som har laget filmen, og det hans aller første spillefilm. Og han bare 23 år gammel, det skikkelig bra. Og jeg regner med at det ganske mange hesteinteresserte som sitter I salen, det det? Det topp. Anders, kom igjen. Hei, jeg kan ikke si for mye heller, fordi jeg jo her for å se film alle sammen. Men jeg må bare si, jeg bare 23 år, og har drømt om dette siden jeg var liten. Så jeg vil bare, hva skal jeg si, jeg skal, må takke alle venner og familie som har støttet meg opp gjennom alle årene. Vært med I filmene mine, jordfulgt meg dit jeg kommet nå, læreren min fra videregående, mamma, pappa og hele familien selvfølgelig. Og selvfølgelig, Utrolig stor takk til deg, Katrine, for at du I det hele tatt tørte å velge meg og regissere en spillefilm her. Ja, ja! Hva med det? Hva poenget, da? Hei, tusen takk. Veldig bra. Flink du altså. Tusen takk. Lykke til. Nå må du være veldig for stolt og fornøyd. Har du noen til å ta den? Ja, det har jeg. Ja, altså det jo familien. Plutselig begynte jeg Leo og ingen andre I vår dialog I det hele tatt. Ja, ja. Nei, det jo... De krydder var herlige, altså. Det var en feel-good-film, men de små krydder som gjorde, synes jeg gjorde veldig med filmen. Katrine sa at hvis du får noen til å le fem ganger, minimum I løpet av en film, så det en god film da. Og det funket da. Den ble rett rørt et par ganger også. Ja. Med alderen, det. Ja. Det var kjempebra. Nei, det på mamma. Så veldig stolt av den da. Ja. Jeg lærte oss den der feel-good-sjangeren, den er veldig all-right. Du ser rulleteksten da, som regel så stod det alle I Øvergaard-familien som var med på filmen. Det var liksom rulleteksten før, og så, nå så jeg at det var ikke bare Øvergaard, det var veldig mange andre som var på filmen. Så det var en ordentlig film. Så det var veldig spesielt. Det er jo klart det kjempefint. Det var veldig artig. Jeg synes han har gjort en kjempebra jobb. Jeg synes de filmene han har lagd før fin også. Det litt kortere. Jeg er ikke overrasket over at det ble så bra som det ble. Altså. For han går 100% inn for det han interessert I å holde på med. Så det overrasket ikke. Det ble så bra. Folk som ikke kjenner kom ned til meg, og voksne menn eller eldre herrer som hadde grått. Og det ganske imponerende. Ja, men... Nei, det var kjempeflott. Det sitter jeg når filmen gikk. Det var... Ja, det nesten liksom man ikke tror det, altså. Man altså, du må bare snu meg, så sitter det fullt av mennesker bak meg oppover hele salen. Altså, det sånn, når jeg ser på film, så det ofte sånn at jeg min egen hode og sitter og... Akkurat som jeg sitter I TV-stua hjemme og ser på TV. Men jeg var liksom folk overalt, og alle så på den samme filmen. Og det å se folk som reagerer på filmen, da. Sitte og trykke tårer og sånt, det helt utrolig. Så nei, ja, jeg så glad.